Ja, det søndag den 16. juni, og vi på Askim rideklubb, og Thea skal delta her. Hun skal først ri 1 meter, og så 1 meter og 10, og her hun nå ute, går opp løypa her nå. Og tid 90,8 på Kristoffer Nyqvist og Jacinthe van Hettingshøf. Og da skal vi komme til Thea Haagensen på Black Lady. Og vi bør med at startnummer opprinnelig minus 5, men nå tar vi inn Vårin Drøsten. Karen Lilleborge etter Thea Haagensen. Det var en flott runde det til Tina, Thea Haagensen og Black Lady. Feilfritt tid 60,6. Og her
Gratulerer!